Adam Gyven, i morgen møter vi Mjøndalen, som i fjor spilte i Tippeligaen til treningskamp. En ordentlig test, hva tenker du? Det blir gøy, det blir det. Det er alltid gøy å spille mot gode motstandere, og får vi teste oss selv, hvor vi ligger om, som sagt. Så det blir gøy, gleder oss. De to siste treningskampene har vært ganske enkle. Hva annet, hvilke utfordringer tror du vi får i morgen? Det er vel kanskje et lag som er mer offensiv enn som angriper oss da, som ikke legger seg så bakpå. Men, så det gir jo mer rom for oss, og kanskje litt lettere for oss å komme til muligheter og sjanser. Så vi satser på at det blir en gøy og moro kamp, og at vi kommer ut av seier, med seier ut av denne kampen. Hvordan har treningsuka vært? Er det noe spesielt dere har gjort inn mot kampen, eller er det... Går det i det samme å prøve å bli bedre og bedre hele tiden på det vi jobber med? Ja, det er jo den syklusen der vi har i sesongen, som treningsøktene er vel mer på det vanlige. Som, og så forbereder oss til matchen på lørdag. Så det som vi gjør midt i sommeren, så der, vi har trent bra og kanskje småskader, men det er ikke så veldig mye, så det ser bra ut. For egen del, hvordan føler du det går nå? Ja, det går greit. Jeg har slitt litt med sykdom denne uka her, så jeg er jo helt frisk, føler jeg, nå da. Så jeg er klar til kamp på lørdag. Formen da, hvordan føler du den har vært? Ja, den er mye bedre. Og så jeg merker jo det selv at det er mye lettere på bein, så litt, ja, orker mer. Og det er jo litt treninger vi har lagt i det siste, så det hjelper på. Hva forventer du av oss i morgen når vi møter en bedre motstander enn det vi har gjort tidligere i vinter? Jeg tror ikke vi er noe dårligere enn Mjøndalen, så dårligere. Altså. Jeg tror nok de kommer til å gjøre det bra, det tror jeg. For at vi har veldig godt ungt fotball, som løper mye, er bra strukturert og spiller fin fotball. Så vi gleder oss. Jeg tror nok det blir veldig jevn og bra match.